Velkommen til... Vi sitter her med et av de beste bandene I Norge, kanskje I Europa. Vi skal kjøre en liten tur og snakke litt med de. Nice. Se hva de har å bidra med I det norske, det svenske og det danske samfunnet. Ja. Dere klare, gutta? Vi klare! Ja! Jævlig bra! Ja! Vi kjører med! Åh! Hva er det her for en slags person? Hæ? Er det noen dere kjenner, eller? Nei, nei, nei. Han ikke med. Hei! Nei, nei. Hei! Ja, venn! Ja. Ok. Nerf? Ja! Nerf? Hei! Du, han åpner døra. Men som... Ok, kjør! Få kjent! Du kan kjøre opp der, det stengt. Det var litt av en tre. Ja. Hva gjør du I byen? Nei... Jeg tenkte jeg skulle... Du ville være med på... Vi tenkte egentlig at det kun var originalbesetninga da, som skulle... ta stoppkamera. Ja, ja, men da får vi endre på originalbesetninga. Ja. Stoppkamera. Yes, så hvor har dere lyst til å reise nå da? HOVE! HOVE! Ja, vi må ut på HOVE. Ja. Amfisen. Ja. Jeg har jo hørt det at det er litt sånn forbindelse mellom bandet og HOVE. Kanskje dere kan fortelle litt om hva det går ut på? Generelt, det Arendals perle liksom. Hvordan kan du som band ikke ha lyst til å spille på Amfisen? Så det... Vi skulle jo egentlig spille på HOVE, vi. Vi tenkte å ut dit nå uansett, for å mimre litt på det som kunne vært. Og vi hadde jo faktisk tenkt å spille musikkvideoen til Sønne Seed. Men det ble faktisk vurdert at vi skulle spille den inn på våre. Hvis ikke vi får ordreia I stedet for. Ja. Like the treasonous cunts we are! Mhm. Og dette et valg dere står ved, eller? Ja. Står vi egentlig ved noen valg? Står vi egentlig? Men, ja. Skal vi spille litt musikk, kanskje? Ja, vi kan fyre på noen jams. Ja, da kan vi. Åh! Singling som vi slapp der. Ja, stilikt. Det synes jeg så noe om at det var en musikkvideo inkludert I hele denne pakken. Stemmer det? Det så jo ut som litt av noe show. Var ikke du også med I den? Jo, det var jeg kanskje når du sier det. Det var jeg kanskje. Jeg prøvde også å få en sånn loop på gang da. Sånn at vi på en måte har spilt denne låta så mange ganger at vi har egentlig loose track. Vi kan ikke gå inn og ut denne hula her og tegne med kritt og alt mulig sånt nå da. Og det Batfish som har filmet oss. Best I Arendal. Ja, det det beste I Arendal til å filme, det ingen tvil. Ingen tvil. Batfish sto jo for den første musikkvideoen, Sun Seed. Stemmer det. Det... Dog den aller første musikkvideoen var vel egentlig Reaper I øvingslokalen. Ja, den sto I Yes.
Men står vi egentlig for den? Ja, det ikke godt å si. Nei, heldigvis ligger den fortsatt ut på YouTube, så hvis du har lyst til å sjekke den ut og se om du står for den, så kan du gjøre det. Så vi kommer jo med et album nå, nesten. Det er jo ikke et album da, det vel en EP, er det ikke det? Spirals. Spirals. Kan ikke du fortelle litt om den? Jo, det er jo... Altså, dette er jo musikk som har blitt jobbet med veldig lenge. Det har blitt lagt ned mange timer i å perfeksjonere låtene, innspillingene, produksjonen, alt sammen. Det er blitt brukt så mye tid på det. Resultatet er fantastisk. Ikke minst på toppen av det hele så er det jo blitt sluppet på vinyl. Røyl! Vinyl! Vakker, vakker lilla vinyl. Hele 12 tommer og... Vet du hva som er 12 tommer? Trynet ditt. Åh, jeg hadde tenkt å gå en helt annen vei med den der, men greit nå. Så hva hele låten, hva skal vi snakke om nå?